La meg starte ut med koronasituasjonen og tiltakene mot det som første punkt på dagens podcast. Reset og jeg var jo av de som var aller først ute, altså vi var først ute i Norge med å dekke det som skjedde i Kina og skal jeg si, farge det vi skrev med et alvor som først kom innover de andre mediene og også norske politikere en drøy måned etter at Reset begynte å varsle om konsekvensene som sannsynligvis ville følge på global basis. Jeg gikk ut og vi gikk ut med det her i begynnelsen av februar. Selv det kan man jo for så vidt si var sent i forhold til både realitetene i Wuhan og så var noen andre internasjonalt mer, hva skal jeg si, på alternative medier begynte å snakke om situasjonen. Men egentlig siden mars så har Resets dekning på mange måter hatt en mindre massivt trykk fra hele koronasituasjonen som sådan, både internasjonalt og i Norge, hvor det er en rekke av de artiklene som for eksempel kommer på NTB, og som også kommer i de andre avisene om en eller annen fotballspiller, eller en eller annen kjendis, eller om det skulle være ett eller to tilfeller i den og den byen i Norge, ting vi ikke dekker. Litt også ut fra perspektivet om at de andre typer sykdommer på ingen måte blir dekt i mediene på samme måten, og fordi dekningen der har en konsekvens for folks inntrykk av alvoret. Og jeg skal komme litt tilbake til det i forhold til hvordan det ser ut nå med alvoret av dette koronaviruset, og hvor tiltakene er hensiktsmessig. Men jeg vil bare si det at det er ikke så lett å være bombastisk når det gjelder hva situasjonen er, og for så vidt også hva man da bør gjøre, eller hvordan man bør kalibrere tiltakene mot det, om det som gjøres nå er rett eller ikke. Jeg skal på en måte dra gjennom den analysen helt kort. For at grunnen til at vi advarte fra Reset sin side om at her kom det, dette kom til å få en stor global innvirkning, og at skal jeg si, livet ikke kom til å være samfunnslivet, ikke kom til å være gjenkjennelig bare noen uker fram i tid. Det var for min del mer eller mindre sin helhet basert på kinesiske myndigheters reaksjon og nedstengning av Wuhan. Jeg har vært en god del ganger i Kina, skrevet en del om Kina, tenkt en del på Kina i forhold til å analysere dem, og mitt perspektiv, det mest sannsynlige jeg så da, var at de reagerte jo sent, og de prøvde å på en måte nærmest skjule, altså lokale myndigheter i Hubei-provinsen prøvde nærmest å skjule at det helt tatt var en pandemi, og det er fortsatt mange uklarheter rundt hvor det oppstod, hvordan det oppstod, hvordan det spredde seg og så videre. Men når de først reagerte, så var det med drakoniske tiltak. Min analyse av kineserne da var at, med tanke på hva jeg måtte, hvordan jeg lærte dem å kjenne, er at de ville ikke gjort det der, med mindre de faktisk trodde at dette var et alvorlig virus, som hvis det ikke ble håndtert, ville få massive negative konsekvenser med stor dødelighet om man lot det spre seg uten å gjøre de tiltakene. Og årsaken til det er i hovedsak de store konsekvensene dette ville få på befolkningen, inkludert ikke minst da økonomien i Kina. Noe som har vært en veldig viktig bakgrunn for at folket har tolerert kommunistpartiets
styre kommunistpartiets diktatur er at de har vært i stand til å opprettholde en veldig høy økonomisk vekst. Med den type tiltak for å stenge ned, så stenger man også ned økonomien, og min analyse da var at det ville ikke kineserne gjøre, med mindre de faktisk mente at det var et riktig trekk, at alternativet var så alvorlig at det var mer hensiktsmessig rent faktisk med de massive negative konsekvensene av å stenge ned økonomien. Den analysen står seg for så vidt fortsatt i den forstand at det var det kineserne trodde på den tiden. Det var det myndighetene trodde var den mest plausible analysen av alvoret rundt koronaviruset. Nedstengning i Wuhan, Hubei-provinsen, men også da med massive tiltak i øvrige deler av Kina, sånn at hele prosessen med de økonomiske konsekvensene startet i Kina. Så tok det tid før man reagerte andre steder, selv om Donald Trump innførte reiseforbud fra Kina og ting har kommet fram at de var klar over på en måte alvor i situasjonen. Amerikanske myndigheter var klar over alvor i situasjonen. Reset, jeg presset på gjennom måten vi kommuniserte på, at norske myndigheter måtte her ta dette mer seriøst, at det var hasardiøst å ikke innføre kontroll på grensene i større grad, og tillate fri flyt av mennesker fram og tilbake, gitt den situasjonen som var i februar og begynnelsen av mars, var en lite smart politikk. Det var tilnærmingen vår. Kan si at Reset og jeg på den tiden var av de mer alarmistiske i forhold til hva som ville skje. Jeg hadde også en personlig overbevisning om at noen av de tingene vi gjorde i februar i forhold til å være på utesteder, på restauranter og det å reise, ville være den siste perioden på veldig lang tid at vi kunne forholde oss sånn sett ganske normalt. Så det var en tristhet rundt at det gamle livet ikke lenger ville være mulig. Så ble det handlemønstre til kinesiske myndigheter i Wuhan, altså kinesiske myndigheter og den lockdown som de innførte i Wuhan, som egentlig ble malen og standarden for også måten ting ble håndtert i andre deler av verden, og da ikke bare i Europa eller etter hvert i USA, men også i utviklingsland som India ikke minst, hvor man også har prøvd seg på noe tilsvarende enkelte steder i Afrika og andre, jo, i andre områder med utviklingsland. Og det gir jo noen interessante refleksjoner. For med Kina så snakker vi om et diktatur. Vi snakker om et ettparti- og kommunistisk diktatur som setter premissene for hvordan man fra myndighetenes side forholder seg til sin egen befolkning i en sånn krisesituasjon. Og det er et stort spørsmål etter min oppfatning om man ville innført denne type tiltak, man ville fått legitimitet rundt denne type tiltak hvis ikke modellen allerede var satt fra kinesernes side. Jeg tror ikke det har vært noe konspirasjon inne i bildet fra kinesernes side med å nærmest innføre sitt eget autokratiske system som en modell for andre. Men det er en utilsiktet effekt, men det er like fullt en effekt her at myndighetene da også i mer demokratiske land i utgangspunktet, som Norge, som andre vesteuropeiske land og som også USA, selv om Donald Trump holder tilbake der heldigvis, det er jo at man nå har skapt en presedens for å kunne innføre veldig inngripende tiltak fra myndighetenes side, som går på folks bevegelsesfrihet, går på folks muligheter til å gjøre et økonomisk virke, som kommer til å følge med oss. Det er nå noe som er blitt gjort, som man
Og hvor begrunnelsen på veldig mange måter er enten tynn eller fullstendig fraværende, eller i hvert fall i høyeste grad diskutabel om alvoret er så stort at det er påkrevd å innføre disse tiltakene som man rent faktisk har gjort. Og det man kan tenke seg her er at andre påstander om angivelige kriser, og det er ikke uten grunn at mange på høyresiden har holdt fram at dette passer veldig godt inn i en agenda som klimalobbyen skulle kunne tenke seg, og fra på en måte grønn side så har man sett dette allerede blitt sagt i Norge, at hvis vi kan gjøre disse tiltakene når det gjelder koronapandemien, så må vi også kunne gjøre disse tiltakene fra myndighetenes side når det gjelder klimakrisen. Den er også like alvorlig, hevdes det fra det holdet, og det krever drastiske endringer i hvordan folk rent faktisk lever livene sine. Og ut ifra måten som tiltakene mot korona setter presedens, så er det ikke rart heller at det oppstår protestbevegelser og også man kan kalle konspirasjonsteorier rundt hva myndighetene helt bevisst i noen land gjør for å bruke den angivelige da pandemien som unnskyldning for å ta seg mer makt. Vi har også sluppet til innlegg på Reset fra eksterne bidragsytere som har antydet det. Simpelthen fordi også det er viktig at det blir diskutert og at folk får utløp for og får uttrykt sin skepsis i forhold til myndighetene på akkurat dette området. Mitt syn på det er med tanke på for eksempel folk som Bent Høie eller helsedirektøren vår Gullvåg eller Nakstad eller Camilla Stoltenberg eller for den saks skyld Erna Solberg, selv om jeg kan være litt mer i tvil akkurat om henne, det er at de er ikke, skal jeg si, på et nivå eller knyttet inn i noe, skal jeg si, globalistiske internasjonale maktstrukturer som gjør at de i hele tatt er i stand til å tenke eller være koblet inn, i hvert fall på bevisst nivå, i noen maktstrukturer som er av et så manipulativt, konspiratorisk slag. De norske tiltakene for eksempel, og det tror jeg nok gjelder tiltakene hos de aller fleste myndighetene i, la oss nå i utgangspunktet ta de europeiske landene, så er det ikke ut fra at de ser her en mulighet for at, skal jeg si, herskende klasse skal kunne tilrane seg mer makt, og at dette nærmest er en modell som de kan hente fra skuffen, og hvor de allerede har tilrettelagt da med prosedyrer og gjort befolkningen nærmest vant til å bli kua på en sterkere måte ved senere hendelser som da ikke skulle ha noe med koronapandemien å gjøre som sådan. Mest sannsynlig så er grunnen til at de innfører disse tiltakene, og nå er vi inne i en forsterkning igjen, fordi man ser en ny vekst som ikke er eller er unaturlig med tanke på at man slakka opp over sommeren, og at man da får et klima vær, noe kaldere vær, som også virker å være da, og mer folk er mer inndørs, som virker også å være, skal jeg si, gunstig for spredningen av viruset, så er ikke, vi ikke overraskende at vi får en økning i koronasmitten nå, og at man sånn sett da får dette, at det kommer på agenda når man skal stenge ned samfunnet på nytt. Men årsaken til at de gjør det, det tror jeg vi kan spore tilbake til nettopp at kineserne satte premissene i sin tid for hvordan man skulle håndtere dette her viruset, og at disse politikerne man har da, og for så vidt også de som er da fagmyndigheter, de tør ikke annet, de tør ikke, insentivene de har er for å stenge ned, det er det som beskytter deres
jobb, deres stilling, deres posisjon mest mulig, mens hvis de skulle på en måte gjøre mindre enn maksimalt, så vil de bli utsatt for mer kritikk, og de vil nærmest bli holdt ansvarlig for hvert eneste dødsfall som kan knyttes til, til koronasituasjonen, på en måte som de overhodet ikke blir knyttet til andre typer dødsfall som skjer på en jevnlig og regulær basis, det være seg andre typer sykdommer, det være seg manglende finansiering av kreftmedisiner, det måtte dreie seg om forsinkelser i helsevesenet som skyldes dårlig organisering eller mangelfull finansiering og så videre, eller manglende sikring når det gjelder veier og trafikkulykker og den type ting. Det er en rekke dødsfall som skjer i Norge og andre land som man kunne ha avverget hvis man hadde gjort mer, gjort ting annerledes fra politikernes side, men i veldig liten grad, og bare i de mest outrerte spesielle tilfellene, så blir de da kritisert for det. Men det er noe helt annet da når det gjelder denne koronapandemien, som altså mest sammenlignbart jo er med influensa, virus som også dreper titals tusen og hundre på global basis, hundretusentals mennesker hvert eneste år, uten at det er hverken noen skriverier om det, uten at man krever at samfunnet skal stenges ned, og så videre. Der hadde vi også en artikkel inne fra Halvor Næss, en overlege i Bergen, som sammenlignet situasjonen med hvordan det var i 2001, bare i Bergensområdet, hvor i løpet av en 3-ukersperiode 1000 mennesker ble innlagt på sykehus med influensavirus. Og som han bemerket, det var jo ingen skriverier om det i det hele tatt, ikke engang i lokalavisene var det noen sak. Og nå blir det rapportert i det vide og det breie om bare en eneste person blir innlagt eller blir smittet et eller annet sted. Sånn har det i hvert fall vært. Nå er det da mer i titalsskalaen. Senest i dag så kom det beskjed om at det var 102 personer i Oslo som var registrert smittet i går, men allikevel et lite antall, på ingen måte noe som kan sammenlignes med den mediedekningen som er på influensavirus, som også dreper, tar livet av, som er det siste som utslagsgivende, som tar livet av mange eldre mennesker. Som blir sagt der, altså lungesykdommer, lungeinfeksjoner er en meget vanlig dødsårsak for gamle mennesker. Og det har det også vist seg her, at det er der det skjer dødsfall også for covid-19, det er med veldig gamle mennesker stort sett. Men igjen, det er to, tre, hva skal jeg si, områder, bortsett fra Wuhan, hvor det har skjedd en oppblomstring av smitten, og hvor sykehusene ser ut til å ha blitt helt overveldet av pasienter når dette viruset nærmest kunne spre seg fritt før man helt tatt visste hva man hadde å gjøre med. Det ene skjedde i Nord-Italia i mars, hvor det er ingen tvil om at de ropene om hjelp og de ropene om at dette var farlig fra de legene som ble intervjuet i mange medier i og utenfor Italia var reelle. Det var en reell situasjon at når man slapp viruset fritt på den måten, og snakker om Italia, så snakker vi om Europas eldste befolkning, og også da med bosettinger da, eller hus med generasjonsboliger, gjerne 3 generasjoner samme sted, sånn at spredningen går fra de unge til de sårbare eldre veldig fort. Som tilsier, sammen med også i Spania i noe mindre forstand, men også i Spania så var det tendenser der i mars og april til at sykehussystemet var overveldet. Og det tredje eksempelet, New York, hvor det også var på et tidspunkt ble rapportert fra sykehuspersonell at dette er en rent faktisk kritisk situasjon, men da ikke gjør noe som helst.
Sånn at du avfeier fullstendig at man skal innføre tiltak mot koronaviruset utover det som er vanlig i en influensasesong, det mener jeg er det er ikke noe grunnlag for å avfeie det som bare fullstendig tøv og oppspinn hele greiene. Og en fullstendig overreaksjon. Vi har eksempler også fra andre steder enn Wuhan på at med å bare la dette på en måte håndtere det som et hvilken som helst situasjon, som et hvilken som helst virus, influensavirus, leder til en situasjon. Det vil lede i hvert fall til en situasjon, gitt sånn viruset var da, hvor det kommer ut av kontroll, og hvor hele helsesystemet blir satt under massivt press. Men igjen, her har jo også da fagmyndighetene i utgangspunktet gjort sitt til å undergrave sin egen troverdighet. For når det gjelder for eksempel dette med å bruke av munnbind, er ingen tvil om at i mars og langt inn i april så ble vi fortalt, ikke bare i Norge, men andre steder, at munnbind ikke hadde noen hensikt, og tvert imot at det kunne virke mot sin hensikt. Dette ble sagt gjentatte ganger fra fagmyndighetene på området, noe som de har snudd om på nå i løpet av de siste månedene, hvor det tvert imot er sånn at hvis man stiller spørsmål ved hensiktsmessigheten av å bruke munnbind, så blir man faktisk også sensurert på sosiale medier av Twitter og Facebook for å spre desinformasjon, noe de da har bestemt seg for å gripe inn i. Nå kan nok være det at noe av årsaken til at de da sa dette om munnbind i mars og april, var det simpelthen at det var ikke nok munnbind. Sånn at de løy med gode hensikter, hvis man kan si det på den måten. Men like fullt så undergraver det deres egen troverdighet i forhold til å skulle bli stort på sånn som situasjonen er nå. Jeg heller nok mot at å være av de som mener at tiltakene mot koronaviruset har flere skadevirkninger enn det klarer å bøte på i forhold til å hindre viruset. Jeg har snakket med flere personer nå som har hatt koronaviruset selv, og det de beskriver er symptomer som er langt mildere enn det de har opplevd når de har fått vanlig influensa. Det er klart det virker her som dette viruset slår ut spesielt på visse personer, uten at man helt vet hvorfor. Selvfølgelig dette med alder, så er det en tillegg en del andre ting som spiller inn, som gjør at det er litt uforutsigbart hvem som plutselig rammes veldig hardt, mens en stor andel mennesker får veldig milde og noen ingen symptomer i det hele tatt, hvor da disse drakoniske tiltakene som innføres, som setter økonomien på en helt annen kurs, som skaper store problemer og konkursrisiko for veldig mange, er betydelig større enn det. Altså, de negative konsekvensene av disse tiltakene virker å være større og ikke kunne forsvare det man oppnår i forhold til å redusere smitten. Men igjen, det er snakk om hvilken balanse man finner her, for i hvert fall sånn viruset var i mars, slapp man det helt løs i den forstand at man ikke gjorde noen ekstraordinære tiltak, så har vi eksempler også utover Wuhan på at situasjonen ble alvorlig kritisk. Og jeg har full forståelse for, hvis man sitter som ansvarlig politiker eller fagmyndighet, med tanke på det man så i februar Kina, februar-mars i Italia, Spania og New York, at man ikke vil stå ansvarlig for en situasjon ved å ikke ta tiltak som gjør at man kan komme i en tilsvarende situasjon nå i Norge eller andre land. Men det sagt, så når det gjelder behandlingen og kanskje også når det gjelder muteringen av viruset, at det er mindre dødelig nå enn det var da, i hvert fall i kombinasjon med det man har lært om behandlingen, så står vi overfor et mindre farlig virus nå
rent faktisk i forhold til hva vi har av mottiltak enn vi gjorde i mars. Sånn at her er det en rekke faktorer som spiller inn, og hvor man, hva skal jeg si, hvor i hvert fall ut fra mitt perspektiv, vi skal være veldig forsiktige her med å innføre tiltak som, og at vi allerede har gått for langt med de tiltakene i forhold til hva man faktisk oppnår av positive virkninger kontra hva som skjer negativt. Og det er ingen tvil, tror jeg, om at når det gjelder på lengre sikt her også, og det er usikkerhet nå om vaksine, kommer det til å virke og så videre, hvor lenge kommer man til å være immun etter at man har hatt og så videre, så vil dette ha en varig påvirkning på deler av livsførselen vår, kanskje spesielt når det gjelder reiser langt av gårde. Jeg tror fortsatt flytrafikken er ned mellom 80-90% i Europa sammenlignet med hva det var før koronaviruset. Og det skal mye til, og det vil ta veldig lang tid, for det begynner å nærme seg de nivåene det var før, selv om koronaviruset som sådan ikke lenger er noe som bekymrer, så vil det ha satt varige spor i atferdsmønstret vårt, og dermed også i det økonomiske samkvemmet. Noe av det kan jo for så vidt være greit nok. Det er mulig det ble reist for mye og helt unødvendig. Bare ta et eksempel. Bare reise på storbyferie fra en fredag til en søndag, hvor du flyr i 3-4 timer, er kanskje temmelig meningsløst. Så lenge du bare flyr fra en by, hvor du, det du gjør er å gå ut og spise, legger deg til å sove på et hotell, spiser dagen etter også, og så flyr du tilbake igjen, har kanskje fått med deg et museum eller to. Hvor mye hensikt er det? Kan du like godt på en måte holde deg nærmere ditt eget land, uten at det vesentlig går utover trivselen din? Ja, muligens en god del av den type reise, også når det gjelder da møtevirksomhet i jobben for eksempel, trenger du å fly til Istanbul for å ha møte med noen som du kan møte på Teams eller på Zoom? Nei, kanskje ikke. Sånn at en del av disse tingene har for så vidt vært fornuftig og vil ikke redusere hverken det økonomiske samkvemmet utover den innvirkningen det har på reiselivsnæringen. Men likevel, dette er jo utilsikta effekter av nedstengningstiltak som i beste fall er høyst diskutabelt. Det neste som er å si her, jeg bare, det dreier seg om vi har hatt et par tilfeller, eller et par byer, både på Kongsberg og på Røros, hvor det da har blitt hengt opp Mohammed-karikaturer i ettertid av etterkant av dette drapet som var i Frankrike på denne læreren, og man antar i begge tilfeller egentlig også noe i en sånn aksjon som har vært da på Østlandsområdet, Osloområdet, hvor man har hengt opp noen karikaturer, har vært i sympati med denne læreren og til støtte for ytringsfriheten. Og det er kanskje spesielt da hendelsen på Kongsberg, hvor da mandag i forrige uke en person som beskrevet som en familiefar, Reset, personen jeg hadde snakket med han også, hang opp karikaturer, også som han da sier, helt bevisst for å provosere, for å fange oppmerksomhet, og også da gjorde det i åsyn av overvåkningskameraer, var klar over det, for at det også skulle være på en måte mulig å finne ut da hvem han var. Noen timer etterpå så får vedkommende fire politimann på besøk på døra, som da ber ham fjerne dette, som da kommer med diverse uttalelser om at dette skulle være ulovlig, at det er provoserende, at noen føler seg krenka og støtt av dette, og at det sånn sett er ulovlig å henge opp den type plakater, altså utover det som skulle være ulovlig, og som for så vidt er, som en annen politimann beskrev det til med, altså forsøpling av offentlig rom, som da ville jo gjaldt enhver ting man sånn sett hang opp, men hvor vi ser i praksis hvor mye som henges opp, at dette ikke etterleves og ikke på
på noen som helst måte, i hvert fall er en alvorlig sak. En av disse politimannen da, på Kongsberg skal da også ha skal da altså oppfatte denne mannen for å være Trump-supporter, som vel nok ikke stemmer i utgangspunktet, men har da uttalt det da at man kunne ikke ha en hel haug med gærne, siterer jeg, gærne Trump-supportere som holdt jeg på å si, gjorde ugagn i byen. Først så tok jo andre da polititalsmenn denne oppførselen fra disse politifolkene i forsvar og antyde at dette her kunne dreie seg om hatytringer og henge opp disse karikaturene, at det i hvert fall var, som en Lindeland uttrykte det, i grenseland for hva som var lov. Til slutt så fikk politiet summa seg, eller det ble hevet på et tilstrekkelig høyt nivå når det gjelder da politisjefen, eller regionansvarlig for hele Buskerud, Øyvind Aas, som slo klart fast etter noen dager, når da også Aftenposten til slutt hadde tatt for seg saken, at det var lovlig, det var ikke noe ved disse ytringene som sådan som var i nærheten av å bryte norsk lov. Og om det var noe, så var det da dette med å henge opp noe som sådan i det offentlige rom. Han beklaga da, ut fra hvordan han hadde fått beskrevet situasjonen, hvordan politiet hadde uttrykt seg overfor denne mannen som hadde hengt opp disse, og la seg på vegne av politiet helt flat og sa at dette var ikke riktig, det var ikke korrekt. Det var ikke korrekt atferd. I kommentarfelt og sosiale medier av de som i hele tatt skrev om saken, og det har vi også kommentert, at det startet her med HRS, altså rights.no, som var de som skrev om det først, som var de som ble tipset av denne mannen selv først, som hadde gjort det, og deretter plukket opp da av Reset og Dokument, som var det eneste som skrev om at denne mannen hadde hengt opp disse karikaturene og fått politiet på døra over mange dager. Så gjorde Reset et nummer av at de andre mediene ikke var på banen og nevnte det med et ord, samtidig som de skriver om alt mulig annet, unnskyld uttrykket, tullball, som de finner plass til, og begynte å stille spørsmål til NRK, Aftenposten, VG, DTB og så videre, noe som førte til at Aftenposten da kom på banen med sine egne undersøkelser, var de som fikk da denne politisjefen i Buskerud i tale, og som hadde den saken først om at politiet beklaget. Det skjedde da på lørdag, altså 5 dager etter at hendelsen hadde vært, tre-fire dager etter at dette var en historie som hadde blitt massivt delt på sosiale medier. En stor nyhetssak, men som da de andre mediene ikke hadde dekket som sådan. Ut fra det så kom det også da betydelig frustrasjon i kommentarfeltet blant mange mennesker som mente at dette var, viste hva slags politistat vi hadde havnet i, at det var helt uakseptabel oppførsel fra politiets side, at det burde få konsekvenser for ansettelsesforholdet til noen eller de politifolkene som her hadde vært på døra til denne mannen. Det kom da Reset for, det ble kjent for Reset at en av disse politimennene hadde en sentral politisk posisjon i Arbeiderpartiet i Kongsberg. Og det gir jo en interessant dimensjon til det i utgangspunktet, når vi her snakker om politiledelsen selv innrømte at de hadde gått for langt, og hadde gått ut over sitt mandat. For det er to elementer er. Det ene er da disse politifolkenes manglende forståelse for norske lover og i forhold til hva som er ytringsfrihet, hvor ytringsfriheten rent faktisk er, sett opp mot da straffelovens begrensninger på ytringsfrihet i forhold til paragraf 185, hatytringslovene, hvor den forståelsen av disse politifolkene, i hvert fall de ledende, de som var da mest i spissen og sto på døra til denne mannen, viste en manglende forståelse for hvor vide rammer ytringsfriheten faktisk har i henhold til det norske lovverket. Det andre er jo at det er en betydelig polarisering i befolkningen nå rundt
rundt spørsmål som har med islam, ytringsfrihet, men også da helt konkret det som ble nevnt her, Donald Trump å gjøre. Hvor den beskrivelsen som i veldig stor grad er da i de etablerte mediene, og som, ja, hva er prosentandelen fra 85 til 95% kanskje av norske befolkningen mangler fullstendig forståelse for at Donald Trump har noen som helst gode sider, og at de som måtte støtte Donald Trump nærmest måtte være sprøe, eller som da denne politimannen sa, idioter, som raver rundt og gjør ugagn og støtter Donald Trump. Det er klart at som en politiker, som en arbeiderpartipolitiker lokalt, så, hva skal jeg si, hører det jo med til jobben å mene noe, og da vil det kunne være ekstra vanskelig å skille det i forhold til den rollen du da har som politimann, og gjør at det er verdt å skrive om det og påpeke det, og stille opp som en problemstilling at ledende lokale politikere må være ekstra på vakt, kan man kanskje mene, når det gjelder da å være klar over rolleforskjellene og ha en veldig spesifikk, klar og utkrystallisert rolleforståelse i forhold til når du er politiker og når du er politimann. Du dukker opp på denne måten. Verdt å skrive om. Så vi kontakter politimannen. Han skal si, hverken bekrefter eller avkrefter at han var det som da Kongsbergmannen selv beskriver som den ledende politimannen, den mest aktive. Han stod for 60% av det som ble sagt på den døra der. Men han henviser da til at han var ikke spesielt imøtekommende når jeg ringte, men så for så vidt er forståelig. Men henviste da til at han hadde taushetsplikt, som er for så vidt riktig, fikk jeg bekreftet der fra sjefen hans to ledd opp, at det er riktig det at de, hva skal jeg si, ikke stå fritt til å uttale seg, mindre da ber om å bli gitt spesifikt muligheten til å uttale seg, men at de skal henvise det oppover. Så selv om jeg mener det ville vært fornuftig om politiet hadde gitt ham muligheten til å komme med sin versjon, ikke minst da om man kunne reflektere over at han her kanskje selv innser det, tror jeg kanskje muligens han gjør også, innser at dette var å gå for langt, sånn sett, og han kunne ha en mulighet til å beklage det. Blir sendt videre fra da, ta kontakt også med politisjefen i Kongsberg, sier at vi har allerede beklaget, har ikke noe mer å si, og som da jeg henviser til Øyvind nå, som er da regionleder og sjef for politiet i hele Buskerud. Som er en veldig møtekommende mann. Det er ikke alle som er det når Reset ringer. Gjentar det han har sagt i forhold til at de beklager situasjonen. Er ikke kjent med at en av politifolkene da er også lokalpolitiker for Arbeiderpartiet, men sier fornuftig og som sant er at politiet selv føler ikke noe oversikt over hvilke verv politifolk har, eller hvilke politiske verv eller sympatier de måtte ha, og som er, skal jeg si, riktig og fornuftig i den forstand at det skal være mulig for også tjenestemenn i politiet å ha andre verv, at de er engasjert og så videre, og at det heller ikke skal føres noe register over den type ting. Og det han beskriver videre, at de har igangsatt noen prosess, sendt ut en instruks i distriktet, i politidistriktet, som klargjør hva som er lov, og hva som måtte være i gråzonen til å ikke være i lov når det gjelder det å henge opp plakater av denne type karakter, som gjør at man skal unngå denne type feiltagelser og feilhandlinger fra politiet framover. Som er bra, og som er etter min oppfatning noe bra, noe fornuftig, noe hensiktsmessig som har kommet ut av hele denne prosessen, og som i hvert fall ut fra den rollen mediene skal ha. Jeg vil si at vi er fornøyd med utfallet. Mediene har fungert som et korrektiv til maktapparatet, i dette tilfellet politiet, og det har ført til en selvrefleksjon i politietaten som gjør at det er lagt til rette for at tilsvarende feil ikke skal skje fremover. Men så har vi da det gående, så nå er denne personen av politimannen, Reset gikk ikke ut med navn, men det er klart,
det ikke så mange som sitter i styret i Kongsberg Arbeiderpartiet og samtidig politi, sånn at man har selvfølgelig funnet ut av navnet hans, og dette da på sosiale medier, og det kommer også krav om at han skal avsettes. Man henviser til denne jeg husker ikke navnet, Stein Robert Berg, en som ble avsatt for å ha kalt en person, en politiker, for et krapyl, og tatt eksempel av at hvis han kan avsettes, så bør også denne politimannen som har blandet da inn sine politiske synspunkter i jobben og så videre. Jeg mener at vi må bort ifra at det var feil å, hva skal jeg si, sparke en mann for å ha kalt noen et krapyl, og at vi må komme bort ifra, og særlig folk da på høyresiden må komme bort ifra og svare med samme mynt som venstresiden har gjort i forhold til å skulle avsette folk for ting de sier, for feil de måtte gjøre her og der, at vi har et intolerant samfunn generelt. Høyresidens oppgave, posisjon, er ikke å svare med samme mynt som venstresiden, men tvert imot å ta et mer prinsippfast standpunkt, og at vi må ha et mer raust samfunn, mer tolerant samfunn i utgangspunktet, hvor det er også mulighet til å si ting og gjøre feil og beklage det uten at det ødelegger livet ditt for all tid, og du skal avsettes og sparkes. Og utifra det jeg vet om denne saken her, så mener jeg det er alt for langt å gå og skulle kreve denne politimannens avgang. Det er helt åpenbart at han har en oppgave i å gå i seg selv og se om det er noe ved hans måte å angripe politirollen opp til nå, eller i det tilfellet der, som var såpass feil at han bør tenke alvorlig gjennom og gå noen runder med seg selv. Absolutt, det er påkrevet, men til det å gå og kreve hans avgang og lage en ren heksejakt ut av situasjonen, det mener jeg er overilt og overdrevet ut fra det vi vet på dette stadiet her, så har vi ikke noen indikasjoner på at det er systematisk. Kanskje er det det, men det er i hvert fall ikke noe som har kommet oss klart i henne, at det er noe systematisk problematisk med adferden til denne politimannen eller noen av de andre politifolkene som var av de fire som møtte på døra. Og jeg vil bare si der at vi kan ikke heller forvente eller ha en situasjon eller ønske å ha en situasjon hvor politifolk er rene roboter som ikke har subjektive elementer som de legger inn i jobben, særlig for så vidt hvor som helst, men det handler om å være politi og gjøre det mest effektivt. Det er ikke bare å håndheve 100% strikt loven. Det handler også om å på en måte forebygge, om å etablere et godt forhold til lokalmiljøet, og kunne på en måte være litt menneske inni det hele, som også er en måte å få på en måte etterretning om hva som skjer i området. At man har en viss form for oversikt, og da må man også spille på noen av de menneskelige sidene ved seg selv, inkludert da noen ganger sine subjektive oppfatninger som sådan. Det er litt denne, hva skal jeg si, onkelpolitirollen som vi skal ha litt rom for. Og da må det ikke være... Da må vi ikke ha helt urimelige krav til hvordan man kan skille. Det er lov for en politimann å mislike Donald Trump på samme måte som det er lov for en politimann å like Donald Trump. Og da må vi erkjenne at dette er et veldig sensitivt stridsspørsmål som ikke minst mediene har bidratt til, hvor de må kunne få uttrykke noe. Hva skal jeg si, av det de mener og det de oppfatter. Det må være mulig å gå rundt og være politimann, og også være menneske inkludert når du kommer på døra til noen. Men det var for massivt. De hadde en feil tolkning, og den er viktig. De kan ikke legge sine egne subjektive oppfatninger inn på begrensninger av ytringsfriheten i forhold til hva de mener bør sies. Det der med å overføre det til hva som er lov å si. Så det er ikke, jeg sier ikke dette for å frita denne politimannen eller noen av de andre for kritikk i den saken her, men jeg sier at det er, først så må det være mulig å gjøre feil og bli tilgitt for det og gå videre uten at man blir sparket. Det andre er at vi må ha
Altså, vi må kunne ta også politiet med et smil. Både vi og de selv må ikke ta seg så høytidelig at det ikke er mulig å kunne se humoristisk på noen situasjoner, også fordi det kan gjøre at de kan få et bedre forhold til lokalmiljøet, og det vil tjene alle parter i forhold til den rollen som politiet skal spille. Hvis jeg leser inn det her, så kommer også meldinger om en ny terrorhandling i Frankrike. Det skal være da en kirke i Nice, hvor en person har fått halsen eller hodet skåret av. Flere andre som er, skal jeg bare se her, som vel er drept også. Skal vi se her nå. To drept og flere skadet er det som kommer ut her nå. Løpet av den siste halvannet uken, men for så vidt også noe som Emmanuel Macron, presidenten i Frankrike, har tatt i ord for siden, i hvert fall siden september, begynnelsen av september, så har pågått en del uker, og dette oppgjøret som Frankrike og franske myndigheter da skal ta med islam, ta med radikal islam. Man har vært veldig klar og tydelig i å definere at det er et problem inni islam og med islam, og at det er også separatistiske tendenser i islam når det gjelder Frankrike. Og dette må gripes fatt i. Og en helt annen type, på en måte klaruttrykt holdning fra franske myndigheters side, sammenlignet med det du ser i de aller fleste andre land, ikke minst da inkludert vår egen passive, jeg snakket mye om det i forrige podcast, norske myndigheters passive holdning til det her, og nærmest frikjennelse fullstendig av at islam har noe som er en slags ansvar selv, eller muslimer har en ansvar selv, og at all skepsisen mot islam da skyldes nordmenns fordommer, nordmenns islamofobi, og så videre, at skylden og ansvaret bare ligger på den ene parten i utgangspunktet. En helt annen tilnærming i Frankrike på det, og det var også sånn der at dagen etter, eller noen dager etter, da, i sympati med denne læreren, og at han hadde vist karikaturer, så blåste franske myndigheter opp karikaturer på offentlige bygninger, rett og slett. Sånn at de har tatt en helt annen tilnærming til det. De har blitt fordømt i Pakistan, i Tyrkia, og ikke overraskende da, med tanke på også betydelig andelen muslimer som er i Frankrike. Det nærmer seg vel 7-8%. 8 millioner cirka, man regner som å være muslimer i Frankrike, en betydelig andel, og bydeler, områder som har majoritet av muslimer, hvor kulturen er annerledes, Frankrike generelt, og også religion som sådan, teologien står sterkt, at det da kommer motreaksjoner, at det kommer terroraksjoner, som det da ser ut til vi har fått i dag i denne kirken da i Nice. Og Rege Maria Sæler har jo vært ute og sagt at nå må Erna Solberg komme på banen og gi sin støtte til Macron og det Frankrike gjør, og si at dette er et oppgjør vi må ta. Jeg tror dessverre det er at det kommer ikke Erna Solberg til å lytte til som sådan, og hun får sikkert viska råd i øret også fra PST at her bør du ligge lavt i terrenget. PST har vært ute og sagt det tidligere i forhold til koranbrenninger, kommer til å høyne risikoen og så videre, og at de dermed har egentlig indirekte sier at her er det mest hensiktsmessig for politikerne, og det er ikke muslimer, og ligger lavt i terrenget og ikke provoserer og ikke krenker, altså litt av det samme som denne politimannen eller disse politifolkene da, som var på døra i Kongsberg. Deres tilnærming til det er at man ikke skal provosere bøllene, men det er å la bøllene vinne. Og det er aldri noe god idé, enten det er snakk om på en måte 14-15-åringer på gata som blir utsatt for terrorisering, eller om det gjelder en internasjonal stat, eller når det gjelder da en ideologi og en religion, som i dette tilfellet islam, som har en tilbøyelighet til å oppildne og voldeliggjøre sine egne tider, når man føler seg fornærmet eller krenket, som også er en måte å
å utøve sin egen makt på. Dette er for evig noe jeg skriver om også i detalj i boken Knefall, som vi annonserte i går sammen med Shurika Hansen sin bok Min kamp for frihet, som er i salg, allerede, som vi venter å få inn på lager om en uke. Og hvor vi da begynner å skippe den ut, og skippe de bøkene ut. Dette, hvordan vi skal forholde oss til islam, og hvordan venstresiden har i islam sett det perfekte offer for å bryte også ned motstandskraften i vestlige samfunn, og det perfekte offer i den forstand at muslimer og islam har forutsetninger for å ta offerrollen. Det gjorde profeten Mohammed ut fra den behandlingen han opplevde at han fikk i Mekka, når han da dro til Medina med sine tilhengere, og derifra ut ifra denne offermentaliteten som muslimene hadde på den tiden, han mobiliserte dem også til å ta hevn. Det er derfor denne offermentaliteten som venstresiden har, slår så effektivt ut politisk når de fremmer islam og muslimer som ofrene. For muslimer og islam er mer enn de fleste grupper tilbøyelig til å vende den offerrollen de får tildelt seg til noe som samsvarer med deres egen oppfatning av hvordan de blir dårlig behandlet av andre, til å vende det også til en rettferdiggjøring for å utøve vold. Og det er simpelthen en måte vi ikke kan la oss kue av islam på, og hvor dermed denne offermentaliteten som ligger helt innbakt hos venstresiden, og som virker veldig inn i kombinasjon med den kalle naturlige skyldfølelsen som finnes i hvert fall i den protestantiske delen av kristendommen, og som er av grunner til at jeg som undertittel på boken har hvordan kristen skyldfølelse og venstresidens offermentalitet ødelegger Vesten. Vi skal ikke ta på oss ansvaret for alt galt som skjer, og vi skal ikke utpensle flere grupper av offer, fiktive i mange tilfeller offer som ligger innbakt i venstresiden med et utgangspunkt i marxistiske ideer og ideologi, som en større del av mentaliteten i Vesten enn det allerede er. Snarere tvert imot må vi drive tilbake den innflytelsen som kommer der fra venstresiden på dette området. Det vil nok måtte innebære økt risiko for denne type terrorangrep som vi ser i Frankrike, men vi kan simpelthen ikke la oss skremme til taushet. Dette rotet, dette onde må tas ved roten, og vi i Vesten må stå opp for oss selv mot de kreftene i islam som ønsker å bruke offerrollen for å slå tilbake og terrorisere, ikke bare lokalt, men også nasjonalt og internasjonalt på dette området her. De har blitt lange disse siste podcastene. Jeg skal prøve ikke å gjøre det til en vane å snakke over en time i en ren monolog. Men det er mye som skjer i øyeblikket. Må nesten innom også presidentvalget i USA. Uhyre spennende. Det skjer altså tirsdag neste uke, 3. november. Jeg er på ingen måte sikker at vi kommer til å få på en måte klart resultat i løpet av natt til onsdag 4. november. Også fordi det er nå levert inn en rekke poststemmer, en rekke tidligere, altså folk som har stemt på forhånd, som vil i varierende grad bli talt opp innen på en måte alle dagstemmene som kommer da tirsdag 3. november blir talt opp. Det er litt usikkerhet generelt rundt på en måte hvem som vekter høyest på de innleverte forhåndsstemmene, men generelt så vil det nok være flere stemmer der til Joe Biden relativt til det han får på selve valgdagen, sånn at du kan komme til å se at det svinger i forhold til
hvem som leder av Trump og Biden, gitt i hvilken sekvens man får regnet inn de ulike stemmene. Og noen av disse stemmene, hvis det er veldig tett i noen av delstatene, så kan det gå dager før man helt vet resultatet. Og noen snakker jo også om at det kan komme til å bli da et såkalt contested resultat, altså at en eller begge av partene ikke aksepterer resultatene, vil ha omtellinger, sånn som vi også så i 2000 mellom da Al Gore og George W. Bush når det gjaldt da situasjonen og valgresultatet i Florida. Donald Trump stiger på meningsmålingene, selv de, hva skal jeg si, de offisielle meningsmålingene, med alle antagelsene og i hvert fall mine forventninger om at flere av dem viser til deres betydelige feil, og de spriker ganske mye nå også. Altså når det gjelder de nasjonale målinger, så har Rasmussen Report hadde jo for et par dager siden nå at Trump ledet med 1%. Mens fortsatt en CNN-måling, jeg tror, holder en ledelse til Biden på 14% nasjonalt fortsatt. Så voldsomme sprik på disse meningsmålingene da, som i hovedsak da er hvordan de vekter utvalgene fra de ulike kategoriene mennesker som kan treffe eller slå veldig feil i forhold til hva komposisjonen av velgere rent faktisk er på valgdagen. Jeg mener, som jeg mente forrige uke og også uka før der, altså for min del så har det vært en svingning fra slutten av, eller begynnelsen av oktober, mente jeg det så ganske dårlig ut for Donald Trump etter den første debatten, og han også fikk koronaviruset, mens det har endret seg i løpet av de siste få ukene nå, hvor jeg mener han har jeg heller mot at Trump kommer til å faktisk vinne, ut fra også hva meningsmålingene nå viser når det gjelder disse vippestatene, som er der det reelt sett kommer til å avgjøres. Der er nå avstanden mellom Trump og et gjennomsnittsmåling mellom Trump og Biden nede på en fordel for Biden på 3,5%. Det er lite i forhold til muligheten av feilmarginer. Når du ser på entusiasme generelt, også som en statistikkprofessor som traff riktig 2016, traff riktig på Brexit også, utifra å se på aktivitetsnivåer på sosiale medier, mener også at Trump kommer til å vinne. Altså Jeffrey Gundlach, hvor investoren var ute og sa det samme, som også fikk riktig 2016, min magefølelse, og ut fra hva jeg ser av meningsmålinger, aktivitet og så videre, også i forhold til hvordan det spiller inn, måten de etablerte mediene, Twitter og Facebook, undertrykker denne historien om disse e-postene i forhold til Hunter Biden, involveringen til Joe Biden, som blir fanget opp av folk allikevel, så tror jeg det ser ganske vanskelig ut for Joe Biden å faktisk klare å vinne. Nå, i forrige uke, tror jeg var på noe sånn 70-30, var det jeg sa, i forhold til hva jeg trodde om Trumps muligheter. Jeg er faktisk nå på 80-20. Jeg vil bli ganske overrasket egentlig om Joe Biden klarer å ha det i land det her. Men, vel, det er fortsatt en minoritetsposisjon å tro at Trump vinner. Det er ingen tvil om det. Hvis du ser på såkalte betting odds, eller veddemålsoddsene, så er de i favør. Det er flere som, altså det er mer sannsynlig ut fra det, at Joe Biden, jeg tror jeg var ned på nå, 65-35 mellom Biden og Trump, altså snudd på hodet i forhold til hva jeg selv tror. Men det sagt, det er en annen situasjon enn det var i 2016 i forhold til hvordan vi kan, både i forhold til hvordan kandidatene står, hvilke fordeler og ulemper Trump har nå kontra han har da, men også i forhold til usikkerhet der, i forhold til hvor mye har egentlig disse meningsmålerne lært, og hvor mye av meningsmålingen er, vi kan kalle det propaganda, eller gira inn for å gi et visst resultat, for å prøve å påvirke folks stemmegivning gjennom meningsmålingene, ved å nærmest ta motet fra Trump-supporterne, som det nok var et element av i 2016, og som fortsatt kan spille inn, og som gjør at det ikke nødvendigvis har profesjonsinteressene sine og profesjonsstoltheten sin i som det fremste motivasjon når de konstruerer utvalgene som ligger grunn til grunn for disse meningsmålingene her.
Kommer det noen store overraskelser før valget? Kanskje, kanskje ikke. Jeg heller mot at vi nå har liksom sett det som kommer. Også fordi det er en helt åpenbar, preferanse de store etablerte mediene har for Joe Biden som kandidat, og nærmest uansett hva, for, hva som for eksempel nå kommer ut på nyhetene på Fox News og New York Post og Breitbart, så kommer det til å bli om Joe Biden, negativt om Joe Biden, så kommer det til å bli ignorert helt bevisst av de andre. Sånn at hvilken innvirkning det eventuelt måtte ha, og jeg tror det er begrenset, og jeg tror det som finnes på Donald Trump, det er for lengst der ute. Det er ikke noen som sitter der på en skattkiste av dritt på Donald Trump som de kan hente fram nå i løpet av de siste dagene. Og så har du jo da selvfølgelig igjen den muligheten av at vi snakker her om helsemessige, hva skal jeg si, utviklingstrekk som kan skje med begge kandidatene i løpet av de siste dagene, men igjen, i hvert fall for Joe Bidens del, så er det jo mulig å gjemme han bort, sånn som de har gjort også til en stor grad. Fra Resets side, vi kommer til å dekke selvfølgelig valget gjennom natten, fram til valget, gjennom natten og utover dagen etter, både med tall, statistikk og analyser av det som skjer. Dette er en ekstremt viktig valg som vil bety mye for utviklingen de neste fire årene. Ikke bare politisk, men kulturelt, når det gjelder forhold på den internasjonale arenaen, men også forhold som gjelder den politiske dynamikken, kulturelle og ideologiske dynamikken, i helt andre land også enn USA, inkludert i Norge og andre europeiske land. Det blir spennende, selv om jeg tror Donald Trump vinner, så er jeg på ingen måte overbevist. Det blir veldig interessant å følge med det som skjer de neste dagene og inn i neste uke.